vel ingen grunn til å henge linje mål for den, men Mjelde kommer alene! Og Lene med vaterøst, og skårer du mot Sivar Mjelde! Ja, visst gjør du vel det! Mot Sivar Mjelde! Brann leder 1-0 mot PSV Eindhoven! Mine damer og herrer, det et kjemperesultat vi har vittnet til på Brann stadion. Ja, det veldig bra, Mons Ivar, så snapper ballen der. Setter fart på og legner med keeper, så han sikker. Sikker inn når han kommer i de situasjonene. Og plasserer ballen fint til sides på keeper. Veldig fin avslutning av Mons Ivar Mjelde. Iskold, Ostringene. Sommer var det mot Serkle Brygge. Da sendte han også Brann i ledelse med 1-0 i en lignende situasjon. Iskold alene med keeper. Kom opp i det greise. Tar ballen fra han, oppfatter situasjonen fint, og så avslutter han perfekt. 29 minutter altså. 1-0 til Brann over PSV. Og det fullt fortjent. Brann som har både beste laget med unntak av de første minutterne. Se på Ludvigsen, tar den ned på brystet. Bakkerud er med. Ja, det er bare å kjøre på. Og litt viktig for Brann nå, rett etter skåringen, at de er litt forsiktige, ikke blir overmodige. Oi, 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 Eftervåg. Det er sånt det blir kort av. Det blir utvist mot Molde. Får ballen for langt foran seg, og så skal han rette det opp. Og må vel forsåret det, men da blir det altså gult. Eftervåg er vel en av de som ikke har gult. Det er fire Brann-spillere med gult fra første runde, men Eftervåg er ikke en av de heldigvis. Og det er en korrekt dommeravgjørelse. Ingenting å si på det. Kommer for sent inn i taklingen, treffer beinet. Og det er klart at det er viktigere for Brann å holde nullen enn å score en gang til. Ja, det er det absolutt. Og en vet jo at det ofte, når det første kommer en scoring, så kommer det veldig ofte inn imot rett etterpå. Så viktig for Brann nå å konsolidere stillingen og ha kontroll. Bruker litt tid, keeper tar litt tid, får laget ut og roer ned spillet ditt. Det vet Birke Kristensson. Han gjør det her som han gjorde de åpningsminuttene. Han bruker god tid. Ja, først på ballen, Brann vinner duellene. Og igjen er Mjelde på farten. Pedersen, det er litt unødvendig å dempe den på brystkassa. Ja, det er godt jobb av Vage Skulfarsson. Stå på islendingen og hatt en veldig god høstsesong for Brann. En veldig god første gang i kveld. Synes han har vært med å gi Brann dette initiativet. Helland går! Der går det litt for sent med Brann-spillerne. Men Flo har rom. Fint av Tor André igjen, og det godt Brann-spill. Brenneseter, det straffespark! Det straffespark på Brann-stadion! Brenneseter blir felt av Koki! Ja, ingen tvil om straffesparket. Det er en flott prestasjon av Tor André Flo. Og det er et godt initiativ av Germund Brenneseter. Er villig som alltid, og så blir han hektet bakfra. Ingen tvil. Koki kommer for sent inn. Tor André Flo valser rundt med Strand Falks, som han har gjort i hele første omgangen. Flott initiativ av Germund. Og straffe, ingen tvil. Flo har brent en del, i hvert fall to denne sesongen. Mons Ivar pleier å være sikker på straffe. Har skåret, det burde gi han den nødvendige selvtilliten, så skal det for oss å sette inn en ny skåring. Kom igjen, Mons Ivar. Du er mann for dette. Ja! Han finter ut Vaterøys. Det er 2-0 til Brann over PSV. Det er fantastisk. Jeg sitter med litt redde for at PSV skal score, og så er det Brann som går opp til 2-0, 3-4 minutter etterpå. Iskald straffe av Mons Ivar Mjelde. Fint utkeeper, setter ballen behersket i høyre hjørne. Uhyre viktig for Brann Mons Ivar Mjelde. Han har roen, tyngden,
den internasjonale erfaringen som skal til i sånne oppgjør. Vaterhus på hodet i gærent hjørne. Måns Ivar med sin andre fulltreffer på 4 minutter mot selveste PSV, som allerede nå har store problemer. Og Dick Advokat er stadig vekk ute og instruerer troppene sine. Dette resultatet er et glimrende utgangspunkt før returmøtet. Ja, nå må PSV Eindhoven frem på banen for å prøve å få en scoring. 2-0-2 på bortebane er ikke noe håpløs utgangspunkt, men en scoring hadde vært gull verdt for PSV Eindhoven. Så det er viktig for Brann å demme opp og spille trykk samtidig som de bruker mulighetene og får de fremover. Virkelig imponert over Brann i denne første omgangen. Det er altså PSV Eindhoven. Det er et skikkelig mål på hvor godt dette Brann-laget er. Se på Tor-André Flo. Og tunneler og alt. Vi får alt på Brannstadion i denne første omgangen. Ja, det er lett å se at det er selvtillit i laget nå. Det skulle bare mangle også, den leder 2-0. Men Lars Bakkerud vel så kjører tunnel ut på siden. Og Tor-André Flo spiller like godt som han har gjort i hele kampen. Har hatt en imponerende første omgang, Tor-André Flo. Vi er redde for kontringene, men det er en voldsom løpskapasitet på Branns midtbane. Det er godt å ha med seg. Helland, Pedersen her, Gullfarsson, Bakkerud og ikke minst Brendesæter. Vil ha hands. Og får det vel også. Og får det også. Oi, oi, oi. Her har vi Marte Greise, belgieren, som vi har sett veldig lite til i første omgang. Ja, det var vel Hans Verdans, eller som mister ballen til Tor-André, nei, til Måns Ivar Mjelde på første skåringen.